iPad som et verktøy i skolen, det synes jeg en veldig god sånn, hva skal man si, lommekniv. Det viktigaste är kanske de diskussionerna man har i för exempelvis fagsektionerna, alltså bruken av iPad, vad det ska användas till. Ha de pedagogiska och didaktiska diskussionerna på samma sätt som läsning och regning är liksom en del av skolan. Första uka jag jobbade här så var vi ju på ett seminar med akkurat det här, alltså digital läring, bruk av iPad specifikt, alltså hur kan du bruka den best mulig som et pedagogisk verktøy i undervisningen. Jeg hadde ikke brukt iPad så mye tidligere, så det var veldig moro å se hvordan man kunne bruke iPaden som konkretiseringsverktøy i flere fag, og hvilke apper man kunne bruke. Det med å liksom gi sånne oppdrag da, hvor du faktisk kan være ute og gjøre, altså elevene gjør researchen sin selv, og ta bilder eller filmer eller hva som helst, det er veldig kult. Når man skriver lengre tekster, så har man også mulighet til å legge inn forskjellige elementer. Spille inn lyd og video og bilder. Og så er det veldig fint at man også kan trykke og markere og legge til på skjermen mens man skriver. Så jeg ser ikke helt den utfordringen med å skrive lange tekster på iPad. Vi har programmering som valgfag, hvor vi bruker Scratch, som er et programmeringsspråk som er blokkbasert. Altså, du trekker de kodeblokkene du skal bruke inn, og setter det sammen på en måte som gjør at ditt program fungerer. Da. Teknologien er jo her, så det blir jo veldig naturlig å ha med det hele tiden. Da. Tenker vi at PC blir et tilbakesteg for oss. Altså. Vi mener at iPad er ja, lite mer utkoplet opp mot samhället där ute. Det är väl sätt att jobba på egentligen som kanske är det viktigaste.